God dag sammen, og velkommen til tikkere som eisen lusta i utvartnen. Hjertelig velkommen til dette møte i Løvtene. Og vi inne i rød, vi gjør Prædikarin, og i det det så undertale jeg vil si her røyene. Og vi færre inn i året skulle vi vende til Herren og lette møte i Herrens henter, og eisen sannsyn som langt byrjaver. Herre, takk for det. At vi kunne komme sammen en dag som i dag, og vi kunne gledes om at hver dag en gava fra her. Vi tar seg for til en trofeste og til nøye nødt kvann i morgen, og atter i morgen, og i dag kunne vi gledes om at vi finner enda en mulighet at livet til fullnær. Og jeg ber her om at du sikner til møte, jeg ber om at du sikner til som her, og at du vil sikne til som loja av kring landet. Hver enn til så vi er hjemme i stovene, vi er i bilen, vi er ombord. Her at du vil sikne kvann einstekken. Vi takker deg for det. Jeg vet, her hendet muligheten er komme sammen og høre til år. Og i Jesus navn. Amen. Rennebånd, krossarer, stepparer er det fineste slag hvis du atler å vennja. Hvis du først har vennjegardssenter og du atler at bruke sin drev orske og atler å komme i form, så vil jeg kurser fyreslåa at det er godt ting å gjøre, er det ikke sant? En dag så for rennemaskina og her var en med svinner av meg, han rann nok så kjøtt. Og jeg også sier at jeg skal nok vise honom. Jeg kan godt renne kjøttar. Så jeg har det sinte kjøttar enn han. Man høyre maskiner, og jeg får løsende kjøttar, du veist da. Og så rann det, og hukte sin i råan. Han har ikke chanset ned. Knappt jeg tror han og hessa knøtten der som gjør han for enda kjøttar. Og jeg måtte kjønne trusht han mye knøtt eisene for jeg måtte enda kjøttar. Og jeg oppdager knappt at hesten her mæveren, han hittar bare opp. Og jeg er i full trøn. Og knappt så fer han opp på sånne fer hver jeg akkurat som måtte bare trusht av nei-knøtten. Og bare fer av maskinene, og da jeg er vant til nesten en time, så var han stadigvæk her på en vi fotlare fer. Det er veldig maskiner som er at vennja. Men det er alltid at følelse er ikke så rævlig godt. Om vi føler at livet er som en renneband. Vi renner, og vi strøyer og strevast, og vi kommer ångan vi fram. Men så kjennes livet mengan. Det føles som vi arbeider hardt, vi strøyer og strevast, men vi føler som om at det ber ångan vi kommer ångan lei. Rennebånd er en god mynd av livet. Særlig tar vi også om kveende rennebånd og alt det kommet. Og det har vi funnet her og hesa vikene. Og det kommer fra viktorianske tøyene i England, hver rennebånd, eller steppemaskiner, var ikke gjørt til uidrette folk av vennjegardssøven, men det var faktisk gjørt til fengar og i fangslen. Så kjente vi korsreisende, tar man venner. Rennebånd er det som man kallar det ta for hjulpedaler, var nyttar at straffa kriminell for det som de hadde gjørst. Det var endamålet vi rennebanden at man skulle bare strøyes og strevast og han rennebandet og renne atlande i det store parten av denen og så tar vi kom det her runde en store parten av denen så visste han at jeg vil ikke gjøre til nytte i det hele tiden. Vi først var det alluga var nytte i det til dømes så var det onkel designet så at det her jule det her som de så da det var til dømes brukt til at gjøre det så at kjole og en mille for at
snära runt så att man kunde mäla kotten. Eller att man kunde flyta vatten från en sted och ett annat så att vatten kunde vara flott. Men i flesta förhållanden var det bara för straffens skuld. Du stryter så strävaist. Och det ena som du visste att du finner bort ur, hända där in, var det här att du nu har gått jag synte mer för tunna straff. Och jag var någon att en dag så har du gått nog. Og du først være leislet. Så nesten for hit færre og vendiger miste, så det verst å hukse om. Ta det renna av banden, eller stepperen. Jeg betaler mine straff. For jeg har etter for den ekviste vikene. Og nå gjør jeg et eller annet for jeg forbrenne alt det som jeg kommer nye om. Men så er det vi ødel strøyast i livet. Og det kjennes mengan som at livet et renneband. Kan vi røyne å komme fram og syndre alle i livet, men det tider som om at vi ångan vil komme. Prædikarin har et år fyrt her, og det var fafangt. Fafangt. Det er også om meg vil kunne arbeide det og nått. Men strøyes korsene vi er få endene at røkke sammen. Vi er også om åkken som oppholder bøten. Og som bøten vekser til, så ser det ut som at bøten slett ikke færre til leiene som vi er det yngst, at det er forum. Og det tidsjes som om at vi ånga vil komme som foreldre. Vi er også om åkken som var byggt hus. Endelig at har man i liv og er bygget det sørste, så er det at færre fra byen av at omvela til at det er så lenge siden vi begynner å bygge til vi var endelig liv. At nå skal forskjelligt omvelas til atter. Eller åkken som har ringa venner, og vi regner seg av, vi ringer venner, men alliga så fettelig ut atter og atter. Og det tidsjer som om at livet er en rennebande, hver er strøyes og strevest, men føler som om at jeg ånga vil komme. Og det er en av sannleggene som vi sutja i Prædikarin og i Gamla testamentet. Salomon, konger, har skrivet Prædikarin, og han sier såleis år Prædikarin, son Davids, kongs i Jerusalem. At det var med som heier alt det som ein kan hugsa seg. Rydgjødømme, myndeleika, visdom og alle materielle ågen som ein kunne hugsa seg. Allikevel, hver er som er her i løven og kan jeg følge det, at det må være okkurs meir. Det må være et eller annet meir i løven til at jeg føler at jeg kommer en vev i hesten her. Og han lyser løve under solen. Det er en av likla frasen i Prædikarin. 29 fer vil han ta frasen brukt under solene. Og det tidsjes meningsløst og tømt til løve til at etter mye strev og strøy så dødja vi og vi fer at hjørna og blir til måldatter. Under solene er til strøye som menneskene hever i en heime utan god. Det som Prædikarin røyner at vise av. Og han sier at ta vi hitje at løyven rått som det er under solene utan god, så er det et år som er bruka, og det er fafangt. Et anker har omsettet meningsløst, anker andre har omsettet råte, et anker andre har omsettet sabeblører som bare bresta. Og det er et godt år som man kunne brukt, det er bare, det stinker. Til reisende omsetning som man kan bruka for fafangt. Men så er det fafangt, det er meningsløse, er korsene ikke det samme som er være pura pessimistiske om livet, som er være bare kritiske og negative om tilværende, og at livet er et liv i vånløse. Det er ikke bare det som fafangt er. Det er samme som at en person som hikker at livet og sier fafangt, betyr korsene ikke til at han gonger rundt fornærmer og bare hikker nyer og alt og bleker armene opp i luften og sier at det er ikke vån for nøkron. Fafangt er realiteten av at livet i en fallen heime. Det er kårene som vi lever under. Det er å være bleker ur eten og livet her ute som det er
mykje strøy at liva. Fafangt okkara livskår. Det er det som Prædikarin sier. Og vi eier er suttja til pura reelt, og ikke røyne at livet i en ljøsare boble som om at alt er fantastisk, da det ikke er så fantastisk. Og at tåra sette åra, ta det ikke gong så godt i livet, og at være ærlig om det. Det er det som Prædikarin sier. Han sier bare at det er så vanligst om vi bare har et perspektiv under solene, utan god i akkurat livet, så tidses det avmedelig vanligst. Men Prædikarin sier, vi kjenner det. Og Prædikarin, i Jøknens røyene, for ikke at løyvåken er slippe undan er suttja til her egene. Faktisk, for han at triøkken i Jøknens at døyke er fafangt. Vi tror for eia er vi skal få egene og fyre at det er nega som er handans solene. At det er god som er kommet inn i akkurat tilvære og som innskjer gjør okkur mening og i meningsløsene og at gjør okkur glede og i fafongtene. Det er det som han sier. Han vil ikke ha okkur bare genge rundt og sier eisen til det ganger okkur nyttla. Det er en mening vi ødlom, eisen til ringa. Og så ganger vi rundt og sier det er så deilig likevel. Og Prædikarin sier nei, det er slett ikke så deilig. Faktisk er det 100 tid. Faktisk er det fafangt av liv, og vi har ilt, og det er pøyner, og vi først er det meningsløst i mitt liv. Det er det som Prædikarin vil ha okkur at suttja. Og jeg husker om meg Jógvan, mine søve. Jeg mener har gitt rundt og husker at og i pøynene som jeg opplever i min liv, så er det en mening vi øtlene likevel. Inntil en kom og prika i hål av tess sabelørene som og fikk meg at innsutja at det er virkelig meningsløst. Nekket av tingene som hender oss er meningsløs, er pøynefull, og vi skulle tåre å sette år av de tingene. Men Prædikarin sier, men det ender korsen ikke her, så at vi lever under solene, vi tog måleggene er vi kunne hitja handan solene og suttja at det er en god som korsene er til stier. Som gjør til at fafangt ikke bare er negativ og pessimistisk, men hun er realistisk. Samtidig som en vånryk, og hun skaper i mer en brennande ho at skapa noe godt her som er kommet, og at gjeva noe godt inn livene til heimen som er livet sammen vi. Så la jeg si at jeg kan gjeva øren en smakke av hvordan det er at livet under solene vi er en handans solene perspektivet. Til det som Prædikarin innkjør okken er få egene oppfyre. Og tog er det at som Prædikarin arbeider i jøkken hos bøkene, så kommer han til konklusjonene i siste kapitlet, og i de siste versene, hver han sier, da er alt hettar er rønt. Og det seneste årene jeg sier om alt det her, så vil jeg si hettar, og dette er Prædikarin som sier, øttas god og halt på hans herre. Det er det som Prædikarin sier. At han har alle farfångtene, så er det korsen i en konklusjon. Og som sier senest, så er det såleis at i jøkkenen søvegångene av Prædikarin, så er det som om at det er noen luker i hemmarummen som Prædikarin åpner for oss, for jeg vil først ui hesen verdagen av løven, som mengan er farfangt, at hitje i jøkkenen så luken er handan skutsjene og suttja er god er tilverska. God er i kontroll, god er gåur, og han er vi i akkurat løyve korsene. Og det suttja vidt, og færre det suttja at den veien, og i jøkkenen hese her bøkene. Og derfor er vi at byrja vi den første versen. Og hitje er at til første sannleikene som vi hadde Prædikarin vil ha å kunne skilja, som vi hitje er at verleikene av løyvene. Og det er den første iverskrift som jeg vil kalla er hendan. Løyve er farfangt, tror jeg at det er så negv som jeg ikke kan gjøre nega vi. Løyve tidser være farfangt, tror jeg at det er så utrolig negv, da jeg hittir rundt om meg, som er ongan leiklot, heila tidser her vi ui, og
ikke kontroll har vi av og i hele tiden. Så la oss lese fra vers 2 og i Prædikarin 1. Fafångta, sier Prædikarin. Fafångta. Alt fafångt. Hvan vinning hever menneska av ötlen strevesynen som man pøser seg vi under solene. Eit atterlig fer og anna kjemur, men gjør en stendur i at det er. Solen kommer opp, og solen fornyer. Og hon skundar seg atter til stegi her hon kommer opp. Vinteren lakkar ned i sunnan og fer opp i norran. Han skifter og skifter, som han fer fram og teker så atter et mæla. Atler aier renner skjekven, men skjekven vil aldri fotler. Hien i aiene renner til alt og atter. Alt pøser seg. Ingen kan si fra tog. Eia verer ikke mett av å suttja, og øyra verer ikke fullt av å høyra. Ta og i veri hever ta og i vera skal, og ta og i hent hever ta og i henta skal, og ikke nytt under solene. Kjemer akkurst, som sagt verer hikk, hetta nu nytt. Ta er korsen lengst siden verer til og i tøyen undan okkon. Ingen som minnes teg og i overheva liva, og lyga lydig skulle teg som etter okkon koma, liva i minne tarra som koma oppater settene. Ikke veldig oppmuntrande i år. Man har det hos sier amen til at her. La oss ikke at disse versene. I utskriften i hendan, livet ikke var farfångt til at det så negv som vi ikke kan gjøre nega vi. Og han begynner i vers 3, og han sier så, hva vinning hever mennesker av ødelen strevesynen som han pøser seg vi under solene, og Sverige renneband, ångan, kommer ångan ved fram. Stryger så strevest, men det ser ikke ut til å neka hender. Hva vinning hever mennesker, det handelsmål. Handelsmål hikker etter, sånne vinninger ta i skatteren i golden, og alle rokkene i golden her. Hva har vi etter? Og Prædikarin sier, nada. Minus, faktisk. Ikke etter. Og så sier han, strev. Et løv her brukte Prædikarin. Livet strev. Blood, sweat and tears. Simpelthen. Som han pøser seg vidt, han bruker en sjef i Prædikarin. Og det en mynd av sånne her mannen som har rundet en time av rennemaskinene, av rennebanden. Onka ved kommen, svetten driver av honom, og han med sånden. Så jeg sier Prædikarin, så las forresten livet. Minus av kontinen, stryas og strevast, med såndadrotten, og åndsje vinninger i. Fantastisk. Oppmuntrande, ja. Så sier han vers 4. Hvor det farfångt? Tog jeg vidt hava ikke kontroll. Og vi vil så feien hava kontroll av akkurat omstøven. Vi vil så feien hava makt. Vi vil så feien kunne si at jeg har kontroll av min liv. Og Prædikarin sier, forresten, helt at du hever det. Les for meg. Vers 4. Eit atterlig fer, og anna kjemur, og gjøren stender, og i atlar æfer. Vi strøyas og strevas, og dodja vidt. Men vi dodja, et annet atterlig kjemur, til døyr, et annet kjemur, til døyr, et annet kjemur, men kyrkjebureine stender stadig her. Skælingur stender stadig her. Slattare tindur, han stadig. Klakkeren, her norre. Og lytta døymer sjore. Nølsøgjen. Alla här så ötcharna, alla fjällene standa stadväck här. Jörn är pura statisk. Hon ständer här och vit färre och komma. Men allt hit som de hon ständer stadväck. Här är ingen bröjning i nökron. Det är som man menar vi jörn ständer i alla räver. Själv om vit färre och vi komma. Och för att röjna är att liva så långt som möjligt så ger vi allt möjligt för att inte bli gammal. Amen. Allt kan vi kunna. Låt mig citera för dig. En som heter Arlene Weintaub som har skrivit en bok om det här. Hon säger så läs.
Jeg drøyne så ikke yngre ut bliven en flermilliarder business i okkara atelier. Gransking viser at siden 1950 hever anti-aging-kampanjen til at ikke bli gammel eksplodera. Anti-aging-krem, tabletter, botox og annet som for en kjenner seg yngre for ikke at minka selv om vi var rakt av futsalien kreppen. Så minka det ikke. Så spyr hun, hva det som for folk at livet så leis? Og hun sier at undertitlen av hese bøkene sier nok den sannleikan, og til dette How the anti-aging industry made a disease out of growing old. Hvordan anti-edle-kampanjen hever just til at bli gammal til en sjuke. Så i stedet for å bli gammal og vekse i visdom og vitan og i kunnskapet, så strøyes og streves det for å holde dem så ungan, så langt som vi kan. Helst alt livet tog jeg at jeg ble gammal, jeg ble eldre, i akkurat samfunnet bliven en sjuka. Korsene høyre vid anlat og i utvartenen, kvann den evige ene seg enn det. Jeg minnes hvordan galt det var da jeg var løy til å vokse opp, og Appel lås etter utvartenen, og så kom anlat, så var det hvis du høyre hver deier, det er ikke stått jeg har haft hver føtter i utvartenen heller enn hver deier. Og så skulle man høre på anlat og gjeraffærer. Og så tar jeg ferdig denne gjeraffærer. Så har jeg vært til predikamannen sier, og oppreisende for å komme inn der, og vi gleder oss til at oppreisende verer. Men predikeren sier, ikke ferdig her enn. Liv og i pøynene av at degene verligere. Liv og i pøynene av at sørgen som vi ber om henne her som vi har mist, verlig. Hikk det i egene, følg det. Og ikke leipa så kjøtt til konklusjoner og pent innpakka i svær. Det er det som predikeren vil ha åkken å skilje. Vers 5 og vers 6. Solen kommer opp, solen for nyer, og skundar seg at det som kom fra, så kommer opp etter og for nyer etter. Jeg les vevertindene for det kun senest. Vil det høyre vevertindene for det? Til jeg også leis. Sondagen hever en hatrust rikker torstvever vissar, og mynde vinter er skai. 8 meter en sekunde. Men settene personen var skutja og veksande vinter dit. Det var skjeit til nødje hitast i. Sent sunnekvaldi og sunnenattene kom nødje prikkvaldi fram i fyrjun. Og så er det kvann den evige eneste. Jeg skiljer ikke nægge tøymer lust etter oss. For det passer omkant du. Og det er så deprimerende, særlig av akkurat leion. Men det som predikeren vil ha å kunne skilja, og det som vi eisen må hugsa om, tar vi lust etter vevertøyden, hatta hava vi ikke kontroll av. Jeg har ikke kontroll av øtlenlasten her. Vi lever i omstøven som er større og sterskere enn vit. Heldig du at du har kontroll av sin livet? Les predikeren. Og det er så utrolig enn som vi ikke har kontroll av. Vers 6. At der eier renner sjekven, men sjekven vil aldri fotler. Det er fantastisk spørninger. Hoks det kan at der eier, at der sanner fra, renner i sjekven, men han får ånga vi opp. Fekstvatten renner i sjekven. Og vi smakka sjekv, og han salter. Hvordan blir det tid? Ja, vi vet av visendelig kvui, at disse tingene henta, og en av den sjekven, fordamper skutsene, akkurat nyrer, og formen av regne, og kav, og hekling, så den teater, og man sjekven, så hoppet du i luften, og så nyrer etter, det er sånn samme sysklen, atter, så det er ikke som predikeren vil ha, og så er det ikke åndrant, og du kan ikke gjøre vitt det, fullkomlig ikke. Vi vet hvordan, men vi vet ikke hvor det er så leis. Og vi kommer ånga det å vite hvor spurningen, for å være mynt av at heldigst det har vi kontroll av. Tror jeg det er som nek ting som er nek større og nek sterskere enn vi. Vi vet hvordan ting hender, men vi kan ikke svære spurningen om hvor ting hender. Vers 8. Alt pøser seg ut, jeg bruker noe i atter.
Ønskjen kan se fra tog, eia vil ikke ment av å suttja, og øyra vil ikke fullt av at høyra. I år har vi vidt hette landet, og det var fantastisk. Vi vidt handan Storbyen, og det var fantastisk. Vi så alle museene, vi så alle kyrkene, og alle tingene. Men neste år så må vi få et annet land, og en annan by, så ikke det. Tog at det er ikke nok på det å se et land og en by, man skal ikke hitt land og hin byen eisene, og så neste år etter nå så må vi få til et annet land etter, for å bli tannbyen og alle de tingene her, og at dere eier å være ångende mett av å suttja til at det er alltid mer av å suttja. Og så har jeg vært til at her konsertene, og så var det til tannsjånleisen, og så kjøpte jeg til nødvendigste feidede fløvene, vi tog fantastiske musikkene, men problemet er til neste år, så kommer nødvendig ut, ta må jeg eisen i høyre, og øyre vil unga døy fullt av ødlen ljøen som er rundt om oss, og vi fyller oss mer og mer og mer og mer, og vi vil unga døy mette i. Mynter, Photoshop, YouTube, Blackberry, Netflix og ødelse tingene som vi hittar etter morgen. Hvor? Til jeg ikke mer vil ha mer. Jeg elsker gå stereoanlegg, så jeg kan høre at det akkurat har rett ljøet til det rette musikken, til at øren kommer er så kritisk. Og så er det som man har i øren, iPod og iPhone og iTunes og alle disse tingene, for at jeg skal bare få mer og mer innkjøpt øren, men det er ångende fullt inni her, tror jeg at det er alltid mer at få. Og det som Prædikarin sier, akkurat tørver, vera ångandui mettair. Ångandui. Det kan være at vi har vidja et land, et sommer, og det kan ikke byen, at tremor, jeg vet ikke orska mer. Men så kjøtt så vil du komme heim, så begynner det planen til neste tur. Så jeg vil være ångandui mettair. Aldrin. Og så er det vers 2, eller vers 9 og 2. Ta i veri hever ta i vera skal, og ta i hent hever ta i henda skal. Ønske nytt under solen. Kjemer onkur, eller okkur som sagt vi hikk, hetta noe nytt. Det korsen lengst siden veri til i tøyenen undan okkur. Og det som Prædikarin vil ha okkur hugg som her til at det materiale som vi har arbeidet vi utrolig avmarska. Og akkurat skapande evne utrolig avmarska eisene. Og ikke nytt. Det er bare variasjoner av gamle ting som suttja nytt ut. Vi har bare det samme materiale, hugg om tonelike, 12 toner av veljemiddelen, som venter og dreier på alle mulige måter, men det er bare 12 toner. Og vet du, jeg vet ikke om det er ferast, da det standa og bøyde kuffersen, så er det alltid et kuffers som blir via kom matter. Denne personen han bare ikke finner blære kom etter. Det er déjà vu opplevelse. Here we come. Again. Og så er det forholdslivet som kuffers og en bande som kører bare rundt og rundt og rundt og rundt, og ikke nytt. Og han kommer vi nødger til ri, og i Lashley og sier, hikker, wow, dette er nødger mat jeg leier på. Og man åpner Bibelen og sier, dette er reisen for 2000 år siden. Og man kommer vi nødger med tåten innenfor samskiftet, og man husker, ja, dette er bare en annen måte at dreie noe som lengst har vært. Man kommer vi nødger pengen, valuta, det forholdet, det politikk, og det mulig nødvendig tanken, men faktisk sier Prædikarin at tar du veldig hikker etter substansen og 18-4 det, så er det bare nødvendig måter å gjøre gammel ting på, og alt déjà vu, og alt akkurat lykke som det alltid har vært, og ikke veldig nytt. Og så kommer han til et eller verset som så utrolig deprimerende, og det ønsken som minnes deg over her livet. Og lykke lyde skulle deg som etter å kunne komme livet i minnet her som komme opphatter settene. En høvende som heter Emily Smith sier så at støkken senere til 30 årene samfunnet dere blivet mer og mer individualistisk. Dere sosiale nærvære nyerbråten. Vi bjør oss minne og minne fram kjølbøyen.
Vi har færre og færre gestur heima tjåken sjálfun. Vi gifta okkur minni og minni. Vi har færre og færre bøten. Vi har færre og færre viner som velja nær og som vi deila til innast i livene saman vi. Vi er nokta okkara sosiale natur og vi betala sannliga prysen. Så jeg samtidig som okkara sosiale isolasjon voksen, så livsgleden færen og meddeleneg nyer, og sjálvmord og tunglende vinter og pase som omkan det over i okkara samfunnet. Okkara nøvn. Lyga mykje hvordan kjent vi det med å leva, færre glømbøkene. Og færre søvebøkene som bare et navn som stender i middel nekk andre nøvn, og to hever omkan tøtning til alt som til alt, og du hikker av de store myndene. Nøvn okkara forsvinna inn i søvebøkene det som Prædikarin vil ha okkur a skilja. Ta vi hittje at liven undan, eller under solene. Så vil tutt navn glömt. Stått etter at du er deir. Og de som kommer etter til, vil glömt, stått at han har teir deg. Og livet som av rennebanden. At du strøyes og strevast, men du kommer omkan ved. Og da du endelig kommet her til at livet er livet, så du glemter. Og du glemt. Hadde finnes nok farfangt. Skal bli vi? Det må være nye så. Det må være et eller annet her som sier det må være okkurs meir enn dette råttna livet under solene. Og det handan solene. Det å få ein og fire at handan solene en god som hever tøyt og mot farfangda liv i sinne hånd. Og som djupt ahover i livet kjatt her, sjalt vi livet i kåren av farfangt og gjennom fallen heime. Og Prædikarin minner oss nå at vi får ikke sutja hvordan størst det og hvordan god utan vi eisen tår at hitja verleikan av hesson omstøvende som vi lever i egene. Prædikarin sier vi okkur, ta det ikke at hun livet, skal du djeva opp, eller skal du stramma det opp, bare feisa det, eller skal du hitje opp. Og Prædikarin sier, hekk opp. Ikke djeva opp. Ikke prøv å stramma det opp. Hekk opp. Handan solna. Og sutt at en god her. Tror jeg at god til vi gjørst det så leis. At troanen etter omkring bedre ligger ut her i mer. Troen etter omkring større ligger ut her i mer. God til vi lagt himmelen og avleikan ui okkom. Så jeg sier at min troen suttja nødjan boida nytt land. Min troen høyra nødjan musikk. Min troen suttja nødjan leik. Min troen at oppleva nødjan vutter en anmenning om at himmelen og avleikan ligger i mer som en troen heim, det som onker sier, inn i eten natter. God har lagt det ut til at vilja tro etter mer og etter mer, men det handans solene, og du finner det ikke under solene. Og Prædikarin viser okkur henda bogen prekvar, at om du først har livet ditt liv under solene, utan god, og har røyne å få mer og mer, så først du omkan det å få til en langsel nøkta igjen. Omkan du. Og til var det Jesus kom. Og til strøyes livet noen, og det kjennes kanskje som du sånn rennebande, og til hever hoa råpa farfangt. Men jeg og to var ikke opprunnelig skapt til farfangt. Og God sendte sånn så inn jeg betaler for det som vi drar jeg betaler for en renneband. Jeg ser det med og til frujan. At livet liv i under solene ved en perspektiv i handan solene. Som sinner og døder gods. Og hvis neka tidsis eller tiktest
å være fafangt i liven og i tilværende, så var det krosser Jesus her. Han som levde sitt liv, og enda er det vi å være nelder i jøkken hender i jøkken føtter og en kross. Og lærer seg å stå her og suttja sin frelser som da hilde han være deian av en krosse. Vær fafangt. Spittel av tøy, og spittel av orske, og spittel av trygg, inntil 3 dager. Da har Jesus reist opp etter, og det som tykte seg være fafangt, var det beste og det største som er hent, og i heimsøvende. Da Jesus reist opp, jeg gjør dere fri. Jesus sier så i Johannes 12:32, og ta og gjever litter opp fra hjørnet, altså krossfester. Så sier han, ta skal jeg dria ødel til moen. Så det Louis er så les. At det som vi mengan halda være fafangt, og det som mengan pyner, og det som mengan er meningslest, og føles meningslest, det er korsene vi til å dria mennesker til Jesus. Korsene vi til å dria mennesker inn i tutt liv. Det som vender nye vender opp. Det som tidsje være rett er skreft. Det som tidsje være skreft er ofte rett. Det som tidsje være pynefullt er korsene det som er løsnen. Og til krosseren det beste døme på da Jesus døde av krossen for dere synd. Han kom under solene til dere for å gi dere perspektivet handa solene som gir dere mening at livet. Og selv om dere vilkår er mange fafangt, så gir vi god dere gode gaver under solen. Og selv om det tider som at det er til å ikke ha kontroll, og det føles som han er rennebandet, så ræver god stadvekk, og han er i kontroll. Og selv om det er trobult å få eie av at om god er i kontroll eller ikke, så er god gåver. Og njøte gaver hans her. Hva er det? Og selv om livet mange kjennes årettvist, så er god rettviser. Bøkte for i hånden. Kan vi få sangerne og tonleggerne opp? Og medan jeg gjør så klar, så vil jeg si at om dere er her, eller om dere lortar og i utvartene, som ikke kjenner Jesus som sin frelsere, så døye Jesus av krossen for tøyne synd, for å gjøre til liv, og gjøre til mening i tilværende som en kan tidsjes å være fafangt. Jeg skjøtt om til en gang tidsjes å være trobult her, så har vi god en atlan med tøyne liv, og han skal leie det. Amen.